Vi skal over på dopplereffekt, og de tingene her hører kanskje like gjerne hjemme i kapittel 8 om astrofysikken, men det står i kapittel 6, og vi tar det med her vi også. Og nå kommer det da en sånn utledning som ikke er helt enkel å forstå. Det å bruke formelen er forholdsvis enkel, men selve utledningen kan være litt morsom. Vi tenker oss at vi har en høyttaler, den er i ro, står her sånn borte, og vi kjører en pen sinusbølge på denne høyttaleren, for eksempel 500 Hz eller noe sånt nå, altså en litt lav pipetone. Så har vi en observatør som står stille her borte. Så tegner vi da denne sinusbølgen, begynner på topp der. Og så videre. Og vi skal markere på en del størrelser nå. Den første størrelsen som vi tar med oss, det er hvilken bølgelengde vi har. Og bølgelengden, det er jo da fra topp til topp. Og vi kaller den bølgelengden, når høyttaleren nå er i ro, så kaller vi den bølgelengden for lambda 0. 0 fordi det er null fart på høyttaleren. Det er lambda 0. Det er altså bølgelengden. Så har vi da farten på bølgen. Det passer å bruke C på den farten. Så det er altså bølgefarten. Og så har vi da en viss frekvens. Og den frekvensen kaller vi for F0. Og vi har en viss periode, og den perioden kaller vi naturlig nok for T0. Så her har vi liksom en del størrelser, og da kan vi sette opp noen ligninger her. Den vanlige ligningen, det er at C er lik F0 ganger lambda 0. Det er den vanlige bølgeligningen, bare at vi har brukt V her, men nå bruker vi C for bølgefart. C er bølgefarten. Og dette er altså da frekvens og bølgelengde når denne høyttaleren er i ro, og observatøren står i ro. Og da vet vi fra tidligere at denne F0-en, den er lik 1 over T0, skal vi se. Så F0 er lik 1 delt på T0, og så ganger vi med lambda 0. Så ser vi nå på starten her og på slutten, og så er jeg da interessert i å regne ut T0. Da skjønner vi at T0 er lik lambda 0 delt på C. Så det er det jeg får herfra. Jeg bare ganget opp T0 og så delte jeg på C. Og da fikk jeg det uttrykket her. Så da har vi liksom studert det tilfellet at høyttaleren er i ro, og at observatøren er i ro. Nå skal vi gjøre noe annet. Nå skal vi tenke oss at denne høyttaleren er på vei vekk ifra oss med en fart C. Nå tenker vi oss at fortsatt står observatøren stille, men denne høyttaleren, den er nå på vei vekk fra observatøren, og farten til høyttaleren, den er V. Så det er farten til høyttaleren, ikke til bølgen. Og så tenker vi oss at denne høyttaleren, den var akkurat på det gamle stedet her, når den bølgetoppen der ble sendt ut. Altså, denne høyttaleren var på samme sted som på tegningen over, når den bølgetoppen der ble sendt ut. Og da vil jo den bølgetoppen ha kommet like langt. Men så vil da høyttaleren ha flyttet seg derfra og bort hit i løpet av den tiden det tar, før neste bølgetopp blir sendt ut. Så nå vil den bølgetoppen der bli sendt ut når høyttaleren har kommet hit. Så nå må jeg bare prøve å liksom sånn.
Og det betyr at denne bølgelengden nå, den har blitt større. Så den bølgelengden vi har nå, den er helt derfra til dit. Og den bølgelengden, den kaller vi for lambda, rett og slett. Det er lambda. Det er den nye bølgelengden, som altså har blitt større. Så her var høyttaleren når den toppen, eller den toppen ble sendt ut, og da vil jo den toppen gå like fort gjennom lufta, og vil være på samme stedet her. Men når denne toppen, altså denne, har blitt sendt ut, så har høyttaleren i mellomtiden flyttet seg litt vekk ifra observatøren. Og den avstand der, det er økningen i bølgelengde, og den kaller jeg for delta lambda. Det er økningen av bølgelengde. Og denne økningen av bølgelengde, den er jo da lik farten til høyttaleren gange med den tiden det har tatt for en periode. Og en periode, sett ifra høyttaleren i hvert fall, det er T0. Så det er det vi lærte i ungdomsskolen, at denne strekningen er fart til høyttaleren ganger den tiden som det har tatt for en periode, og den er T0. Og heldigvis så har vi regnet ut her borte hva T0 er for noe. Så jeg kan si at dette er lik, den økningen av bølgelengde er altså lik farten til høyttaleren ganger lambda 0 dele på C, som er bølgefarten. Så nå brukte jeg den formelen her sånn, erstattet T0 med den. Og så bare deler jeg den ligningen her på lambda 0. Slik at vi da får delta lambda dividert på lambda 0 er lik, og så setter jeg på høyre side V dele på C. Farten til bølgekilden eller høyttaleren dividert på bølgefarten. Så det er da ligningen for dopplereffekt. Formel eller ligning for dopplereffekt. Og når vi da har en formel, så må vi jo prøve å forklare hva disse symbolene står for. Og delta lambda, det er da forlengelsen av bølgelengde. Lambda 0, det er bølgelengden når bølgekilden, i vårt tilfelle høyttaleren, er i ro. Så det er altså bølgelengde. Når bølgekilde er i ro. Og lambda, det er den bølgelengden som vi får, som observatøren vil måle, når bølgekilden er i bevegelse. Så det er bølgelengde når bølgekilden er i fart. Og vi skjønner at denne delta lambda, den er jo lik den nye bølgelengden minus den bølgelengden når bølgekilden var i ro. Og så er det da, hva er V og C for noe? Jo, V, det er farten til bølgekilden, altså til høyttaleren her da. Farten til bølgekilden. Og den C-en, det er bølgefarten. Så det er altså da betydningen av disse symbolene nedover her. Og vi burde kanskje ta med oss, hva er benevningene, enhetene? Bølgefart, det er jo meter per sekund. Fart til bølgekilden, det er meter per sekund. Og delta lambda er meter. Og lambda er i meter. Alt er i meter oppover her.
Forlengelse av bølgelengde er i meter. Så det er da en utledning av denne formelen for dopplereffekt. Og det vi skal gjøre da, det er å ta et eksempel hvor vi bruker lyd, og så ser vi da på hvordan det går med dopplereffekten. Like interessant som å se på bølgelengde er faktisk å se på frekvens. Så vi må liksom kunne kombinere frekvens og bølgelengde og bølgefart da. Ja, jeg har skrevet at vi har en sykebil som kjører 40 meter i sekundet fra oss. Fra oss, det betyr at det er akkurat det tilfellet vi har gjennomgått i teorien her. Og så har vi en sirene som er på 500 Hz når det er sinus. Og så er spørsmålet, hva er bølgelengden når denne bilen står stille? Da har vi altså 500 Hz, og bilen står stille, og så skal vi finne ut hva er bølgelengden. Og da husker vi at vi har en sånn formel, C er lik F ganger lambda. Og det betyr at, og nå er det lambda 0 fordi vi står stille, så vi må nesten kalle det for F0 og lambda 0 nå da. For nå er vi i det stillestående tilfellet. Bilen har stoppet for rødt lys og står stille, og sirena går. Og så skal vi regne ut bølgelengden. Da ser vi at lambda 0, den er lik lydfarten, bølgefarten, deler på F0. Og ja, vi setter denne lydfarten, bølgefarten, til 333 meter per sekund, og så deler vi på 500. Og da fikk jeg 0,67 meter, altså 67 centimeter da. Og så er vi i oppgave B spurt om hva er bølgelengden i tilfellet øverst, altså i det tilfellet at sykebilen kjører 40 meter i sekundet fra oss. Da vet vi at den V-en, farten til bølgekilden, den er 40 meter per sekund. Så nå kjenner vi den. Så nå kan vi si at delta lambda over lambda 0 er lik V over C. Og delta lambda, den skal vi finne ut. Lambda 0, den har vi nettopp funnet. Det er den som er 67 centimeter. Og C, det er lydfarten, farten til bølgekilden, den er 333 meter per sekund. Så når vi setter opp her da, så får vi delta lambda, kan vi se, delta lambda, dividert på lambda 0, og den var 0,67. Det er lik farten, det var 40 meter i sekundet som sykebilen kjørte, som bølgekilden var da, og dele på lydfarten, sånn. Og da skjønner vi at økningen i bølgelengde, den er lik 0,67 ganger den brøken her sånn. Nå bare ganget det med 0,67. 40 deler på 333. Og da får vi at økningen i bølgelengde er lik, og så regner ut den. Da fikk jeg 8 centimeter, eller 0,08 meter. Det er forlengelsen av bølgelengden. Og da blir den nye bølgelengden lambda lik den gamle, den som vi hadde når bølgekilden sto i ro, og så pluss den økningen. Og her hadde vi 0,67, og den her var på 0,08. Så vi får altså en bølgelengde på 75 centimeter, 0,75 meter. Så det er faktisk slik at når sykebilen nå kjører vekk fra oss, så får vi en større bølgelengde. Når vi står og lytter på denne sykebilen som kjører fra oss, så har faktisk bølgelengden økt. Og så kan vi jo da i siste oppgaven se hva er frekvensen for oss. Hva vil vi påstå at frekvensen til denne bølgen er? Og da må vi ta den vanlige formelen fra kapittel 5. Bølgefart
er lik frekvens ganger bølgelengde. Og vi er spurt etter den frekvensen som vi nå har. Ikke den gamle F0, men nå er det den nye frekvensen. Og da ser vi at frekvensen er lik C dele på lambda. Nå delte jeg på lambda. Og bølgefarten, den er 333 meter i sekundet cirka. Og den nye bølgelengden, den er altså 75 centimeter. Sånn. Og da får vi faktisk her 444 Hz. Altså det som høres ut som en høy tone på 500 Hz når bilen står stille, den vil, når bilen kjører fra oss med 40 meter per sekund, høres ut som en lavere tone. Det blir mer bass, for å si det sånn. Og det er ganske betydelig når vi minker fra 500 til under 450. Det er absolutt hørbart. Der hvor dette er tydelig, det er når tog og fly kjører veldig, veldig fort. Det er ikke så ofte at biler kan kjøre fort nok til at vi hører det så tydelig. Men et fly hører man veldig tydelig. Der hører vi toner fra jetmotoren, særlig når vi er på flyshow, og så kan høre et jagerfly kommer i 30 meters høyde, og nær lydfarten, så vil dette kunne høres veldig, veldig godt. Da er det en høy tone, en pipetone, når flyet kommer mot oss, og rett etter at flyet har passert, så blir det en brommetone. Da vil det bli en veldig lav tone. Så dette er da denne Doppler-effekten, og det betyr altså at frekvensen og bølgelengden endrer seg når bølgekilden kommer mot oss, eller fra oss, eller står stille. Da vil både bølgelengde og frekvens endre seg. Det jeg glemte å si når det gjaldt disse størrelsene her, det er at V regnes positiv når bølgekilden er fra oss. Og denne delta lambdaen er positiv når vi får en forlengelse. Så det bør vi kanskje skrive opp her. Så jeg har da skrevet opp NB, og det er til den formelen her og disse symbolene. Farten V, altså bølgefarten til bølgekilden, den er positiv når bølgekilden er på vei vekk fra oss. Og så er den da tilsvarende regnes negativ når bølgekilden er på vei mot oss. Så det er da en start på Doppler-effekt, og det er denne formelen som er den viktige. Enten vi regner på rødforskyvning fra stjerner, eller vi holder på å regne på frekvenser på sykebiler og jagerfly, så er det dette som er formelen vi bruker. Og denne utledningen her er altså ikke så fryktelig vanskelig. Det er det som foregår over noen linjer her sånn. Så skal vi da etterpå regne på rødforskyvning og blåforskyvning til linjer i spektret fra stjerner.